Da skal jeg snakke om kvinnens kjønnsorganer og anatomi, og vi starter med de indre kjønnsorganene. Det dere ser her, det er eggstokker, eggleder som ender i livmoren, og livmoren den går ned i skjeden i livmorhalsen, og da er det en åpning som heter mormunnen. Den er 1 centimeter stor. Den er 1 centimeter når man ikke skal føde og ikke er gravid, og under fødselen så må denne åpne seg til 10 centimeter for at fosterhodet skal få plass til å brøyte seg veien gjennom fødselskanalen, som da er skjeden. Kvinner har 2 eggstokker, ovarier og 2 eggledere. De er tynne rør, om lag 14-20 cm lange, og er traktformet utvidet i den ene enden. De strekker seg fra livmorhjørnene til fremsiden og oversiden av ovariet, og den ytterste delen den åpner seg til bukhulen. I eggløsningen da fanges eggcellene opp av fangarmer. Det dere ser her, det er livmoren og kvinnens anatomi sett fra siden. Bakfra så ser vi setemuskulaturen. Så er det nederste delen av ryggraden. Det er endetarmen. Her har vi livmoren, som da fortsetter ned i skjeden. Og foran den igjen ligger urinblæren og urinrøret og klitoris her nede. Livmoren den består av livmorlegeme, en livmorhule, som da har en slimhinne som bygger seg opp i løpet av menstruasjonssyklus. Vi har livmorhalsen, livmorhalskanalen og mormunnen. Når en kvinne er til gynekologisk undersøkelse, så vil legen alltid kjenne med en finger i endetarmen for å kunne få kjent på livmoren, både størrelsen og beliggenheten. Noen har livmor som er fremoverbøyd, noen er bakoverbøyd og noen er til siden. Og særlig før innsetting av spiral er det veldig viktig for legen da å kjenne hvordan livmoren ligger anatomisk. I tillegg så måles størrelsen på livmorhulen for å finne ut av hvor langt man skal gå for å kunne sette inn spiralen og dermed unngå å skade livmoren til kvinnen. Mesteparten av livmoren den ligger rett over urinblæren. Over graviditet så øker den i størrelse og ligger i høyde med ribbeinsbuen. Den starter som en liten pære og ender opp som en stor ballong. Livmoren er festet med leddbånd som spres vifteformet ut fra livmorhalsen og til bekkenbeina, og bekkenmusklene bruker også til forankringen. Livmoren består av 2 lag. Ytterst så har vi et tykt lag med glatt muskulatur, og det muliggjør fødsel. Og jeg må si jeg liker veldig godt det engelske ordet for fødsel, nemlig labor, for det er det det er. Innerst har vi en slimhinne som endres i løpet av menstruasjonssyklus og gjør det mulig for et befruktet egg å feste seg. Jo mer oppbygd denne slimhinnen her, desto lettere er det for det befruktede egget å bore seg inn og få næring til å utvikle seg til et foster. Når det gjelder livmorhalsen, så kan det oppstå kreft i overgangen mellom mormunnen og livmorhalskanalen. Og dermed så er man anbefalt å ta livmorhalsprøver, celleprøver, fra man er 25 til 70 år. Og her ser dere hvordan dette foregår. Det er en gynekologisk undersøkelse hvor legen går inn med en pinne eller børste og skraper av celler, og det blir sendt til patologisk granskning. Oppdager man forstadier til kreft tidlig, så unngår man farlig kreftutvikling. Skjeden strekker seg fra kvinnens ytre kjønnsorganer gjennom bekkenbunnsmuskulaturen og inn i det lille bekkenet. Den er ca. 10 cm lang og 2-3 cm bred. Men det er individuelle variasjoner, og det er et tøylig rør. Bare tenk på hva den tåler i løpet av en fødsel, og den består av bindevev og slimhinne. Det er normalflora av bakterier som bl.a. lager melkesyre, sånn at pH-en i skjeden er lav. Og det er fint, for det beskytter mot invasjon av sykdomsfremkallende bakterier. Helt til slutt så er det de ytre kjønnsorganene. Og da ser dere at på toppen har vi venusberget. Vi har de ytre kjønnslepper, de indre kjønnsleppene. Her er urinrørsåpningen. Her er klitoris.
Og her skjedeåpningen, og så det skjedekransen. Den ble jo tidligere kalt for jomfruhinnen, og det mange som mener at det begrepet jomfruhinne, det noe som ikke egentlig eksisterer, men der for å kontrollere kvinners seksualitet. Den en slimhinnefold, og størrelsen varierer veldig fra kvinne til kvinne, men den veldig tøyelig. Og det svært sjelden at den sitter så hardt fast at den revner og skaper blødning under det første samleiet. Så det mye som tyder på at dette kan skape unødvendig stress for kvinner i noen kulturer, at de må vise fram en blødning under det første samleiet på bryllupsnatten for å bevise at de jomfruer.